Bye. Yeah, tänk ett som sa. Du in men miljon grunder till alla där kom. Du på en måte mitt smør. Mitt smør. Yeah, uten deg vil min brødrybbe aldri bare tørr. Jeg blir tørr. Du må velge nå. Skal jeg bli til liv, eller skal jeg la deg gå? Gå nå. If this is what you want, this is what you get. Hehehe, jeg følger meg komplett. Dette er ikke lett.